Ofag hele sommeren på P3. Ofag med Ylvis på P3. Velkommen skal du være til Ofag-programmet I dag er NRK P3. I dag er det varmt og godt inne i studio. I dag er det varmt og godt studio, og God stemning. vi gleder oss så sinnssykt til noe som skal skje senere i dag. Som du og kameratene dine sa når du gikk i cirka 6. klasse. Moskedidos. Moskedidos-stemning i dag. Det er et ord jeg ikke har sagt på lenge. Vi skal nemlig få besøk da, litt senere av noen som kaller seg Finn Eriks, et husband du skal lete lenge etter å finne maken til. De skal spille popmusikk sammen med oss. Og det blir bare legendarisk kult. Vi skal gjøre alle de andre faste tingene også. I det hele tatt, det blir en bra sending. Vi skal først og fremst bare avgjøre hvem skal være programleder. Igjen. Sånn som jeg hører bør. Og da er det jo tilbake til stein, saks, papir. I går tok vi på 6. Det synes jeg ble litt drøyt. Ja, det blir mye Det i ble litt lengden. mye, ja. Så i dag tror jeg er på en terrier. Leverer på fjerde. Apropos denne stein, saks, papir-greien, så har vi rett og slett fått inn på øret nå at det er en her på huset på NRK i Hordaland som kjenner landslagstreneren i Norsk forbund for stein, saks, papir. Personlig. Så jeg tror dette kan bli Vi nærmer oss vi nærmer oss et eller annet Vi her. nærmer oss noe. Så det er bare å følge med. Vi kaster på, leverer på fjerde, tar Lever. 3 forkast, Vi ler på 4. sånn som jeg hører bør. Er Ja. du klar? Hes, joff. Begge fikk papir. Hist, host, hoff, jaff. Jeg klippet Vegard igjen. Dette er en trend. En positiv en i min favør. Jeg får aldri være programleder. Nei, men det er kanskje Gud som griper inn. Han har kanskje tenkt, han og Vegard, han suger jo litt igjen. Ja. Curtis Mayfield derimot suger ikke. Move on up. Jeg kjente I'm ready. Kanye West. Artig. Curtis Mayfield. Ja. Touch the sky, touch the sky. Det var det jeg sa. Ja. Du må ikke si nei da. Jeg sa ikke nei, jeg bare bekreftet at dette var Curtis Mayfield med Move On Up, men det er jo åpenbart kilden til Kanye Wests Touch the Sky. Ja, Der fikk vi den. det var en god kilde. Jeg Kjempekilde. må innrømme at jeg har ikke hørt den sangen før, og ble skikkelig glad når jeg hørte den. I like måte. Ja, vi har altså fått en del nå sa jeg nemlig kilden til det dette stikket skal handle seg om. Fordi at vi sier veldig mye rett og slett, spesielt meg. Undertegnende Vegard Ylvisåker, han lille mørke. Og spesielt vår produsent Geir Barstein, som står bak spakene. Kjempeflink til det, Geir. Jeg synes du gjør en kjempejobb, men du synes ikke jeg gjør helt den kjempejobben jeg kunne ha gjort. Det kunne ha vært litt bedre, hadde det vært litt mindre, rett og slett. Ja. Og det har jeg, etter at du har påpekt det, full forståelse for, men det er bare, det ligger i hypofysen min, rett og slett. Der sa jeg det igjen. Han er bevisbyrden for at du sier rett og slett så mye. Jeg har ikke lagt merke til det så mye. Jeg har jo klippet sammen en liten, rett og slett, kavalkade Du har fra de klippet siste sammen? par sendinger her. Det er det som er så charmerende med deg, Geir. Ja. At du tar jobben din seriøst. Skal vi høre et lite minutt her med Nei, vi gjør ikke det. Vi går rett i musikk. best av rett og slett fra de siste par dager. Takk skal du ha. Greit. Og bare rett og slett Rett og slett er jo rett og slett. turbulens er rett og slett Og hvis du sender rett og slett en liten Det er rett og slett bare vind som går i forskjellige retninger. Det er rett og slett svaret er rett og slett han skriver rett og slett beklager at de er feilinformert. Nei, vi skal gå videre vi nå, rett og slett. Vi skal rett og slett Det er rett og slett Ole Astronaut. Ja, nå er rett og slett Bjørn med oss igjen. På norsk betyr det ordet rett og slett stjerneku. Rett og slett der kan du kjøpe deg Hvor? det er rett og slett Maria. Rett og slett. Bortsett fra Grisevits 2, da. Rett og slett etter neste sang så skal vi avsløre hva det er. Det er rett og slett Julian Berntsen som skal komme. Og vil at vi skal spille rett og slett Brelett-reklame. Vi minner på at vi rett og slett kan Vi skal rett og slett la konkurransen i dag handle om Grisevits. Og de har rett og slett P3, sånn P3-show. Vi skal rett og slett kåre Det koker. Det koker rett og slett. Ja. Det er rett og slett at og det er rett og slett en liten en side som der du vinneren blir rett og slett Det er rett og slett brystkopp D. Men la du merke til hvor mange ganger vi sa inni der? Like mange ganger. Du har ikke hengt deg opp i æren. Du vet hva jeg hengte meg opp i? Hei. Bård Ylvisåker sto for veldig liten prosentandel av alle rett og slettene. Det kommer helt an på klipperen.
Men det jeg kan si, det er at du er på vei etter, på en måte. Ja. Ja, at jeg har tatt etter han. Det blir en høyere og høyere prevalens av rett og slett også i ditt vokabular. Pussig, han står jo 20 centimeter fra meg. Så rart at han påvirker Og meg. jeg synes det var litt sånn irriterende at jeg også sa veldig mye rett og slett. Ok, Altså, jeg men var det som veldig- er Ikke engang for rett og sletten tydelig, ikke sant? Nei, det er det da. Da går det galt. Dette koker vel bare ned til avstraffelse. Ja, og eller Geir her da, han har kost seg veldig med den tanken på at han skal innføre en generell avstraffelse for ordbruken av rett og slett. Rett og slett. Og han har funnet frem en boks med strikk. Store, deilige gummistrikk. Ja. Store, deilige gummistriks som han nå må jeg bare nytte anledningen før vi innfører den straffen, som han rett og slett skal skyte på oss rett og slett hver gang vi sier rett og slett. Ja. Det er Kjempegøy. sånn. Og det er jo en såkalt operant betinget lærings... hva skal vi si? Konsept. Det er i motsetning til Pavlovs metode, som du sikkert har hørt om, Bård. Pavlov har jeg hørt om. Det Det- er ringe i bjellen. Og, Ja, klassisk betinget. ja. Ja. Jeg vet, forskjellen er, jeg vet i hvert fall hva Pavlov er, det er at man kommer frivillig. Dersom man kommer frivillig, får man en belønning. Og der har vi det klassiske eksempelet med Sauen som skal få mat, og ring i bjellen, da er det mat. Kommer du, så får du mat. Jeg vet Og her, da, i så fall så ville jo Geir ha stått klar med en is, eller kanskje en video med litt softporn til deg. Og hver gang du hadde kommet gjennom en sending uten å si rett og slett, så hadde du fått litt softporn. Jeg hater softporn. Men sånn er det Det er altså litt ikke. kjedelig. Det er litt kjedelig, i hvert fall Det er på litt radio. kjedelig. Så du Så har en derfor så skal vi- operant Ja, læringstilnærming. operant betinging, som er rett og slett det motsatte. Da sa jeg det igjen. Skyt nå? Nei, ikke enda. Vi har ikke begynt med den enda. Jeg tror operant er mye brukt i Frankrike og Italia og sånne ting. Ja, det er sånn, Au! Altså. for eksempel. Så det skal vi begynne med nå. Skal vi teste det en gang? Skal vi prøve en gang? Ja. Nå er det et stort, hvitt, deilig strikk. Ja, som rett og slett er helt fantastisk! Yes! Det er bommer. Men du har ikke lov å skyte 2 ganger når du bommer. Bare en gang per rett. Ja, altså, for en del av greiene her er jo at det er utrolig kjipt å bli siktet på en strikk. Det er jo nok det, egentlig. Men for all del. Men jeg syns jo det er flere ting vi kan ta tak i òg, da. Hvis vi er elendige å introdusere sanger, det har vi vært av og til, syns jeg òg du skal få lov til å skyte en strikk. Ja, eller ta utro på For det er en måte vi kan forbedre oss på. Og det er en viktig ting her også. Det er ikke lov å skyte strikk tilbake. Selvfølgelig ikke, Som Geir. en slags pilot her, så kan jeg ikke leve i frykt for å bli skutt. Men Nei. alle meg knapper. Selvsagt. Du er produsent, du står i tett. Det er 5 sekunder igjen av introtida her. Ja, ok. Ja, jeg vil gjerne si at dette er Gym Noir med Ini Flott Mini. levert. Og du må ikke gi vekk for mye av orgelet, Vegard. Nei. Det er rett og slett Det kommer mer av det senere. Du har ikke lov å sette opp masse ark og forskant. Bård har lagd en borg av papirer bare for å unnslippe strikkene til Geir. Det har jeg ikke. Neida. Men du, det var Ini Mini med Gym Noir. Vi skal ha en liten konkurranse, Bård. Skal vi ha konkurranse? Ja, du må ikke foregripe begivenhetens gang. Nei. Du ser det, Geir, at nå når du begynner å skyte på strikk på folk her, Ja, men- så begynner Bård å få litt sånne kalde føtter. Jeg får ikke kalle for kjempeføttene mine. Ja, men Lunkne. du introduserer feil stikk. Ja, og sånt, shut up. da blir det mer Shut strikk up. på deg. Ok, det vi skal ha nå er nemlig en konkurranse, og denne konkurransen, den er spennende, kan du tro. I Ja. dag skal vi på middag til mamma, vår mor som vi er så glad i. Hvis hun hører på, så kan jeg bekrefte at meg og Helene kommer. For jeg glemte å sende svar. Jeg fikk det ikke før i dag tidlig. Men ikke bruk kringkaster til dette, Vegard. Det Det er har vi like snakket greit om. når jeg først er her. Men det som er poenget er at vi skal til mamma, og vi skal spise mat. Det gjør vi alltid der. Tenkte at konkurransen i dag kunne gå ut på at folk sender inn en liten melding med noe de har lyst til vi skal si midt under middagen. Ok. Så tar vi med oss opptaksutstyr, og så tar vi opp når vi sier dette. Og så kan vi høre reaksjonen. Det håper jeg hun ikke hører på. Ja, så mamma, nå må du ta propper i ørene. Og folk kan sende inn en melding da med kodeord OFAG til 1987, eller sende en mail til ofag@nrk.no. Og da skal vi lese opp et av de vinnerne da, Ja. nødvendigvis. Skal vi lese opp det på middagen, så kan vi ta det opp. Spiller av i morgen da, hvis det blir vittig. Og mamma, hvis du må ha propper i ørene, så fortvil ikke. Det går an å høre vår sending på podcast. Da går du bare inn på podcastsidene på nrk.no. Ja,
Ja, det var altså Jim Noir der vi hørte for en liten stund siden med Ini Mini, en skikkelig god låt, får en vel si. Ja, vi har en konkurranse gående inn i nattetimene, og den går ut på å sende inn ditt forslag til hvordan en kan drepe svigermor si på best mulig måte. Uten å bli oppdaget selv sagt. Og Bård, vår SMS-vert her i kveld, har du fått inn noen SMS-er her i kveld? Ja, her formelig hagler det inn med SMS-er, og vi har fått en her. Det er Kristian fra Lesjaskog som skrev hei og takk for et kjempekoselig program. Jeg tok livet av min svigermor for 2 år siden, og da brukte jeg blåsyre. Han mener nok blå syre. og det funker veldig fint. Syra etser nemlig opp alle innvollene henne på et blunk, og hun kommer aldri til å plage meg resten av mitt liv, sier Kristian. Ja, kjempeflott, Kristian. Bare fortsett å skrive inn SMS-er til 1987, kodeord hat, og du kan vinne et kjempefint hatønskekrus her i kveld. Vi har også fått inn en helsing, og folk kan bare skrive en helsinger hvis de vil da. Og her er en fra Kjersti, og hun vil gjerne helse til sin onkel Kåre. Og hun skriver, hei, vil gjerne hilse til min onkel Kåre og si at jeg hater deg så intenst at du aner det ikke. Sitter og tenker på tilbake på ungdommen min da du misbrukte meg på det groveste. Jeg gruer meg skikkelig til sommerferien på gården i år. Klem ifra Kjersti. Og Kjersti, ja, hun vil gjerne høre New Order med Crystal. Og det skal du få, Kjersti. 1002 fantastiske facts. Der synes jeg at vi kanskje kunne brukt strikk mot deg, fordi du glemte å ta opp spaken helt skikkelig, sånn at den vignetten var nå er han på en eller annen måte immun og kjører med diplomatskilt og er høy i hatten, så la nå gutten få lov til det. Ja, da. Greit, Si et tall du, mellom 0 og 1003. Jeg føler at vi har vært veldig mye rundt midten, så i dag skal vi satse høyt. I dag sier vi 998. Orkatapp. 998. En undersøkelse viser at mennesker husker 10% av det de leser, 20% av det de hører, 30% av det de ser, og 70% av det de ser og hører. Så du må se og høre samtidig? Det er optimalt. Da sier jeg som en liten punchline, flaks at vi har teksting på TV. 1002 fantastiske facts. Hei, og årsak til nyhendom. Mitt navn er Brynjar Kvam. Innom helst. Mannen i 20-året som i går kveld ble funnet drepen, årsak drapen med kjøttøks, ble i dag tidlig i 12-tida identifieret som en av de 3 som nå bare er 2. En av turkameratene er sikta i saka, men ser seg selv i motvare til siktinga. Det er ikke som peker direkte mot meg, sier han til Nyhende. Mannen som til daglig arbeider i familiebedriften Jotun kjøttøks og kistesnekkeri, hevder at politierne gjør en slett jobb som sikter han på bakgrunn av de 4 tidligere øksemordene han har råka. Herregud, er det ikke lov å gjøre feil, eller? Å glippe og gløyme seg, og dulte borti noen med en liten øks på fest, og råke trimme noen med hekkesaksa? Herregud. Politiet er ikke ensomme. De vil sikte mannen selv om han selv hevder at han nå bare er en festlemlester. Nå utomfjords. HIV-viruset har i dag frivillig sluttet å reprodusere seg. Det er uttalt i dag i en pressemelding at det har forståing for at det har råket masse usemje i været og årsaker dette. Samstundes har malaria-myggen dødd ut og temperaturen i Sibir stabiliserer seg. Yes, ladies and gentlemen, you're listening to Nyhendnad and my name is Brynjar Kvam. T3. Ok, Bård? Ja. Vi skulle ha ringt til Japan. Ja. Det må vi nesten få gjort. Jeg kan ta deg. もしもし。ティオさん、シェイク、サワン食べちたら、当晚 OK？ Hello？ もしもし。はい、もしもし。もしもし。早餐去沙拉咖耶，我带点你们说喂。你嘿，嗨。もしもし。もしもし。嘿，是我的杜拉克文美语是吗？大卫姐姐，他们给我试一些，啥人带带没？もし。もしもし。もし。outside，很是偏到我这次去这家。Hello，就是。You can speak English？ 夜下起口干什么我啊，死的些。もしもし。もしもし。またパワー、一緒、差し、ハム、うるさい。雑音にありがとう。
Vi har en konkurranse gående, og du, Vegard, har håndtert SMS-kjøret i dag. Jeg synes kanskje først, før du setter over til meg, ikke for å kritisere deg som programleder, Nei. men bare et lite tips. Ja. Oppsummer konkurransen først. Ja, jeg tenkte du skulle ta det også. Men greit, her kommer en oppsummering på konkurransen vi har gående før jeg setter over til min vise korresponderende programledervert, Vegard Lusaka. Konkurransen går ut på at vi skal til mamma i dag, og vi skal spise middag der, som vi alltid gjør. Det blir sikkert helt fortreffelig, nydelig og godt, men vi har sagt at folk kan sende inn en melding med en setning vi skal si under middagen. Og vi skal ta med oss opptaksutstyr og ta opp dette, og høre de reaksjonene som da kommer. Vi har fått inn masse gode forslag, og de har kommet inn på ofag til 1987, eventuelt ofag.nrk.no. Og kanskje du leser opp noen av forslagene, Vegard, som står ved min side? Takk. Kjempeflott. Jeg håper det blir noe deilig løk der ute. Det er sikkert orden og en løk. Håper det blir det. Jo, vi har fått noen her. Det kan fortsatt komme inn flere. Det er en som heter... det står ikke hva han heter, men en som skriver rett og slett å være... Oi, faen. Nå var ikke du med strikken, men det er jo greit. Han sa rett og slett. Å være gravid, med sin søster er en vakker ting. Han mener sikkert at vi skal si at vi er gravid med vår søster. Vi har ingen søster, så det var litt dumt for deg. Og så er det veldig mange som skriver inn at vi skal klage på maten, si at maten er dårlig eller sånn sådär. Men det tror jeg ikke er drøyt nok, altså. Jeg føler det bare kommer til å slå tilbake på oss. Ja, vi kommer til å bli jeg, invitert lite på middag og... Ja. Nei, Så fortsett å sende inn morsomme, kjempemorsomme forslag til en ting som vi kan si ved bordet som er skikkelig partykiller. Vi har også fått inn en melding fra Henning, og han skriver at i går var det jævlig gode, i dag høres det ut som en dårlig nærradio. Stå på! Hilsen Henning. Det skjønte jeg ikke. Er det positivt eller negativt? Er det positivt eller er det negativt? Dere suger. Stå på! Kjempegreier. Så, men nærradio er jo et kompliment. Ja. Alt synes jeg var et kompliment, så det er fint hvis du kan elaborere det litt grann, Henning. Og så kan dere gjøre dere klare for Jeg heter Bjørn Western. Western skal lære dere morse. Bib. Er dere klare? Ja, det er det. Klare. Hvis det vil klare. Vi skal sette i gang med morse igjen, og i dag har vi kommet til H-en. Oi! Og i går hadde vi G. Gig. Du har lært deg den? Ja. Det er veldig bra. Skal vi repetere et par bokstaver? Nå, vi er kommet så langt nå at vi ikke kan repetere alle bokstavene hver gang. Og det er jo en hit. Det er jo kjempepopulært. Skal vi se. Hvis jeg sier F, hva sier du da? Fiff. Kjempegreier. D. Did. G. Gig. Kjempeflott. Gig. Han godeste Bjørn Western, han er ikke bare flink i morse, han kan også både det nye og det gamle ICAO-alfabetet, altså dette her Alfa Bravo Charlie og sånn som det der, og vi skal høre en skikkelig flott historie fra den tiden. Lima November Papa Alfa Sierra. Det het for en del år siden, nok så mange nå, Lone and Peter Able Sugar. Så tidene forandrer seg. The last, there she goes. Og så kan dere gjøre dere klare for Jeg heter Bjørn Western. Western skal lære dere morse. Bib. Er dere klare? Jeg vet om vi noen gang blir så gode i morse at vi klarer å høre hva det er i bakgrunnen. Aldri. Kan bare glemme det. Ok, kjempegøy. Men vi kan ha mye gøy på veien. Fakta om bokstaven H, Bård. Fakta om bokstaven H, det er den 8. bokstaven i det latinske alfabet. På natofonetisk så uttales bokstaven som hotell. Helt korrekt. Det begynte som en egyptisk hieroglyf, og da hadde han formen som et gjerde. I protosemittisk så ligner han mer på en stige, og det er det som senere har blitt dreiet 90 grader opp, sånn at det ser ut som den H-en vi kjenner i dag. H-en er et grunnstoff som alle andre bokstaver unntatt J, og det er hydrogengrunnstoffet som er det første grunnstoffet i det periodiske system. Det betyr jo at det har en av hver liten innholdsbit, nøytron, en nøytron, ett proton og ett elektron. Hvis det er nøytralt ladet, ja. Og det betyr jo at det har ett i ytterste skall og ikke har oppnådd edelgasstruktur. Stemmer? Men hvis det slår seg sammen med et helt likt et, nemlig et annet hydrogenatom, så oppnår det edelgasstruktur. Og da har vi et H2.
molekyl. Ja. Et spennende molekyl. Tegnspråket, der er det pekefingeren som vi hadde i går, men i tillegg så må vi ta opp fuckefingeren. Så hvis vi har 2 fingre oppe, som en pistol, og sier cowboy, I got kill your fucking ass, der har du tegnspråk, tegnet for H. Og hvis du sender en pakke til Canada med bokstaven H, ja, da kommer han til Montreal. Montreal, altså ikke Montreux. Det er kanskje mange som blander med Montreux. Det er jo, Montreux kan si litt om Montreux. Det er jo kjent for å ha denne store gullrosefestivalen, Rose d'Or, som nå er blitt flyttet til Sveits, men han begynte i Montreux. De har også en jazzfestival der som er veldig spennende. Jeg skal i første omgang kjøre gjennom en H. Den sier ho-ho-ho-ho. Ho-ho-ho-ho. Og det her ser ut til å gå bra, det nå. Gjør det ikke det? Visst faen gjør det. Men jeg synes jo, nå skal jeg være partikel, og jeg synes H-en er den kjedeligste bokstaven i hele det onomatopoetiske systemet til Bjørn Western. Ho-ho-ho-ho, det går ikke an å si. Nei, Og det ligner veldig på siss-siss. Ja. Som vi kommer tilbake til senere. Det kommer vi tilbake til senere, men jeg er helt enig med deg. Bare en liten kommentar til det der faktagreiene dine, Bård. Ja. Det med at H-en er plutselig vendt 90 grader fordi å gått vekk fra liksom gjerdet og blitt en stige. Ja. Det er jeg ikke helt med deg på, for hvis du setter masse H-er ved siden av hverandre, så blir det på en måte et gjerde. Et stygt gjerde, for da har du en sånn her midttravers gående i halvhøyde hele veien. Det er ikke veldig populært. En midttravers gjerde der, altså. Vi skal høre litt mer på H-en. I praksis så er det ikke stor forskjell mellom en S og en H. Jeg kan si dere så mye at hvis dere er i tvil, så er det alltid en H. S-en den sier jo siss, mens H-en det sier riktig. Shakira, med hips don't lie. Og nå har vi fått besøk i vårt studio her på Minde av selveste Finn Eriks populærorkester, som, ja, velkommen. Thank you. Det er god stemning. Takk for at vi får komme. Du, det er nå bare hyggelig. Anytime, som han sa. Du, det som skjer da, det kan fortelle litt, de er ute og filmer med Radio Røyn, det skal bli program på TV og sånt, sant? Ja, Radio Røyn er jo primært et radioprogram som titlen så fint indikerer, men det er jo også TV-program kjent fra den store kanalen NRK2. NRK2? Ja. Så der kommer vi i, hva heter denne programposten? Usett. Kommer det i oktober. Knallhipt. 4 program. Jeg har gjort research. Og i Radio Røyn så er det et husorkester, right? Og det er det vi har med oss her i dag. Ja, det er Finn Eriks. Det er altså, og det er Glote på stovorgel, Solina Kommomatic 310, Halvor Folgerød på fagott, og så er det jeg da som synger. Jepp. Men jeg har lyst til at de bare skal få lov til å framføre en hit, for jeg har hørt at de har lyst til å prøve å ete dere innover popmarkedet også, og i den anledning har lagd en sang. Vi har jo bestilt den, faktisk. Ja. Den heter Man Eater. Han er vel kanskje kjent fra før? Nei. Ikke? Nei, faktisk ikke, men han var jo en enkel sak. Ja, det er jo en veldig enkel sak. Så vi har prøvd å ta den et steg videre. Det var jo. Vær så god på When You Please. Takk. Everybody look at me. I walk in the door, you start screaming. Come on everybody, what you here for? Move your body around like a nympho. Man eater, make you work hard, make you spend hard, make you want all of her love. She's a man eater, make you buy cars, make you cut cards, make you fall real hard in love. But not solo! She's a man-eater, make you work hard, make you spend hard, make you want all of her love. She's a man-eater, make you buy cards, make you cut cards, wish you never ever met her at all. Thank you! Tusen hjertelig takk. Tusen takk for at vi fikk lov å komme. Det er bare hyggelig. Vi skal gå over til noen som har øvd, og det er rett og slett Magnus Hengsle. Nei, sa jeg helvete. Ast! I got a question for you. Vi hadde nettopp Radio Røyna på besøk med Finn Eriks orkester, og de spilte en sang som jeg synes det var helt fabelaktig. Hvis du gikk glipp av det, for all del gå inn på en podcast eller et eller annet,
og last det ned. Jeg tror vi kommer til å få høre mye mer av den sangen der. Veldig mye mer av den sangen der. Vi har konkurranse gående. Konkurransen har vel nådd sitt klimaks, og vi har vel kåret en vinner. Ja. Det som det gikk ut på er at vi skal spise middag med mamma i dag, og vi har bedt om at noen kan hjelpe oss med en replikk. Vi skal si midt under middagen. Vi skal ta dette opp og spille av hvis det blir underholdning av det. Og vi har fått inn massevis av gode forslag, selvfølgelig. Ja, det er veldig mange som går på at en av oss skal si at vi er homo. Tulling med kjønn. Tulling med kjønn. Tulling med legning. Den type ting. Ja. Vinneren. Vinneren er rett og slett en fyr... Oi, faen! Satan! Den var fin. Det er frykten som er verst, ikke selve impact. Men mens du leter frem den, så kan jeg si at det der har hjulpet enormt godt. Denne betingete læreformen som vi har fått i dag. Straff. Vi har ikke sagt rett og slett en eneste gang. Det var tullete. Det var tullete. Så det er nesten så vi det har caller for vi har sagt det 2-3 ganger. Men nå er programmet nærmet seg sin ende. Les opp vinneren, min gode bror. Vinneren, vet ikke navn, vet ikke alder, men vedkommende sa at vi skulle si: har du noen gang fått den i rumpa, mamma? Og det kan bli en utrolig ekkel stemning. Det kan bli en veldig fin stemning. Mamma er der, mine barn er der. I det hele tatt. Dette blir en koselig ettermiddag. Vi må bare takke for oss og minne om at det er Jørgen Hegstad som har produsert musikken. For en kjempejobb! Geir Barstein sitter bak spakene og skyter strikk. Og vi har snart nyheter med Tove Iversen, som er så flink å lese nyheter. Altså. Kjempejente. Maken til jente. Vi snakkes. Tusen takk for oss, da. God helg. Hei. Ordfag hele sommeren på P3. Ordfag med Ylvis.